Halleluja. Vi kører av. Fortsette, halda av fram utenfor skolen. Vi halda av fram. Eller halda fram. Halda av fram, halda fram. Framhalt. Av framhalt. Ja. Hygg. Mævuren høvur kvinnonar og ekta konusunar. Som holdt mævuren høvur kvinnonar. Allar mennene, allar kvinnonar nakra moner her og ja, mævuren høvur kvinnonar som holdt. Det han. Mævuren, så som han skaptur, og en mævur høvur kvinnonar. Mævuren høvur kvinnonar. Det han. 4 Korint 11 og 3. Og ikke mævur. Ikke mævur vil være under kono. Ongen. Det bor under møte. Til æremøyande. Til krenkande. Jeg krever at legge en mann under til pøyna mannen. Og fyrir til at søytene finner han seg ikke han ryser opp med møte. Han stender til svansen og i møte. Det er naturligt. Det er naturligt. Jeg nevnte det her fire, at han så var danske prinsen som døg, altså den franske, som døg for en år siden. Mæren til dronning Margrethe. Han har alltid vært medlem i avnøkter. Og nå tar det blå gommel, nå kommer det til kjent der. Hun var i fargen for en år siden. Skulle det skiljas til noe sånt? Nei, man hører nek. Nei. Bevar meg vel, eller hva den sier. Nei. Men så kommer det fram at han vil ikke gjørast sammen med henne til at og han var etter håndene blivet mer og mer fornærmet. Til at han har alltid må tidje at tidje det atterapplosset. Alt løy jøkken trus og er ikke at han finner en konefalt, og hun var han større, og han var ikke konkur, hun var drottning, hva var han? Anki. Og hever du et kongehus, og du hever en kong og en drottning, hever du kong og drottning, så er anki ive til omgang til å være nekkar ive. Hvor hakst og hvor rævur her? Ja, det har vært skam hvis det var drottningens rådde, og mævren var bare en sånn urbøyne av klotte. Det var skam. Stor skam. Og det gjelder alt landet. Det avvirker alle menn i landet noen, hvis det er galdande. Det er danske menn nekra vattneser. Det sier danska koner sjálvar. Og unga førska jenter som arbeider nere til snakke om førska menn og sånt. Og til purasta bergtikner, drøymande om at her, hatta leo som ordentlig menn, altså. Som ikke blanda seg på gardiner og ditten og datten. Her gir jeg lett å lese. 4 Korint 11 og 3. Men jeg vil de haft kunne vite at høver hvers manns. Nå tar seg om alle menn som holdt høver hvers manns Kristus, og høver kvinnonar, det vil si kvinnan som holdt, høver kvinnonar mævuren, og høver Krist god fægir, god sonur, den kristne mævuren, etla bæra mævuren, og så konan. God hever en valda pyramido. Og hun grøy, og her ikke jaunstøva nekkastane. Det hatta. Her en strukturer i. Jeg har ofta gjørst noe arbeid av en reklamestøy, ofta gjørst for kontar som arbeid for Almannaversk, Bakkafrost og andre. Kan du sette det her opp, det strukturen og fyrdøkene. Stjauren her, og fyrda kan du stjaure. Under henne eller hånden, typisk det henne, det skulle være hånden,
Under honom så är så trä här är troj och under här åter grönar. Det är som ett trä, men här är en ovast. Här är inte två, här är nämnd ovast. En nämnd kan sitta samman om, men nämnden sätter en att loja. Och ta nämnden som har sett en att loja, ta nämnden är nämligen tröjnhöjden i himlen. God färg, god son och heliga anden. Tar det ikke sagt kona loja, og tar det ikke sagt at det er jaunstå i familjene, edla og i husen, edla i tjunabanden, edla i landen. Guds år sier mer svart på kvitt at som er i høvur konunar, høvur ekta konunar, setter av stjøtten og i munnen heime, munnen huset, hvis jeg har konu til bøtt. Og Guds år sier mer øysen til at God setter mennene er støyre og løye og i bøynen og landen, og til skam tar kvinner stjøtene i mannen. Det er god løse. Så God du setter mannen som høver kvinnerne som holdt. Og God du også setter mannen som høver ektakonene. Sjåvande, tar han høver kvinnerne, så han også høver ektakonene. Til Efesus 5 22-24. Ekta konur undergjevet tykken sjálvar ifri tykkar eknu ekta mannen som herranen. Ta det gjerra det, så skulle det gjerra det som om det gjør det for herranen, til herrens sida. Undergjevet tykken sjálvar ifri tykkar eknu ekta mannen som herranen. Hatta suttje er fagfolk tål i det. Øysene av dem som kallar seg tryggvande, og kallar seg enda bibeltryggvande, og bibellærere i ditten datten, løyere i samkommun, særlig karismatiske samkommun. Det er angar spekvirsen her. Vil ikke høre det her. Og lære falskt om det her, ut i skåpen. Tog er at ekta mæveren høvur ekta konunar, enn ta ans og Kristus høvur kyrkjunar. Han høvur kyrkjunar. Han høvur merker iver. Det merker du hikker opp til han, du under honom. Du spyrst han om du kan sleppa. Vil du djeva mer? Kan jeg? Jeg vil bere etter under til. Du han høvur, det merker bossur. Det merker han som støyrer. Han som valgte. Og han som finnes det plåsset fra god til sjalvun mæveren. Og det ikke smavis og abbyrd. Det skal tekkast alvorlig, ja? Og det finner vi ikke ui. Enn ekkert kommer og koppar og høtte. Og i munn og løyve. Tessvegna, ans og kyrkjan undergiven iver Kristi, så løys veri ekta konar fyrir sunnen ekne og ekta mannen og i ötlun lutun. Ja. Ans og kyrkjan undergiven iver Kristi og i ötlun lutun, så løys skal ekta konan være undergiven fyrir sunnen ekta mannen og i ötlun lutun. Ötlun lutun. Kyrkjan ryser ikke på Krist. Det prøver han på i det. Men til hørran. Til enda tøyer. Laodikianska, frafallna, lunkna. Kyrkjan som for at samøynast vis katolske skøtjena. Og som ikke kommer vid til himmels. Til der avvis jomfrutnar som gjør det. Ja. Nå, det har vi ångar respekt for det. Ikke inn i eia. Ja. Halleluja. Det er det. Mæveren høvur kvinnunar, og mæveren høvur ekta konu søgnar. Og tessvegna, av til at han høvur ekta konunar, tog skal ekta konan undergjeva seg. Så høvurskaper hever vi myndløyga gjerra. Ikke kom å si at det hever bare vi at vera han som skal djeva og tjukla. Det vil alltid koppa det høtte. Det er vi myndløyga gjerra.
Hon skal akta han og djeva seg undran til han den hødd. Først og fremst, han øysning for syrkjare, men ikke blant at det på i hetta, til noe annet. Men det øysning hans plass. Men han hever til plasset fra gode at han høver, og til merker bossur. Det kunne gjøre vi kvetet vilja, eller ikke pettu kvetet alta. Det sannøyd. Så skal han ikke være, ja, du var bossur, ja, men ta vet du hvordan han jeg selv vant det. Han pjør ikke være herrentur. Men ta være han ikke hvis konan er gau, og underdjevelig, så være han ikke det. Men det en konstantur kampur her og strøy om hver nu bossur, så være strøy. Og han har ikke djeva seg. Og prøva konan å taka plass til mannen, så han fotl i satan. Fotl og i satan. Og det der fleste koner i det. Det der er folk som holdt kjenner ikke Guds år, og bytter ikke at det. Det fotl i hamsens anta. Jo, la meg lese 4 Peter 3. Det er vi at det undergivende gjerra enn må i røysene. 4 Peter 3 fra 8 bare. Lykka løys til ekta konur, veri undergivende fyrir tikkar ekno ekta månen, at om nekri løy ikkje årenon, tar røysene med utan åre vera vunner vi etferene til ekta konun. Ta i ditt undergiva til kun tar. Medan tar skoa til kara kursko etfer, samkoppliga vi øtta. Kvars prøying, let han øyvere handa utvortes prøying av flatta hare, og av veri godle, og av uileting og skarsta klei. Men let henne vera hin dulde med av vår hjertans, prøyingina, og i tog som ikkje forgångeligt, enn ta prøyingen av en eimjukon og stittlun anda, som i eksjon gods av miklum vire. Ty etter hesun hottarlei og hinne gamle tog, hinnar høylav og kvinnurøysene, som lito av god, pruttu seg sjálvar, verandi og i undergivne, ifyr sunnen egno ektamånen. Enn ta som Sara, lutte Abraham, kallandi han herra. Hon kallade han sin herra, sin bossur, hon akta i han. Enn ta som Sara lutte han, sagt du, fra vers 8 stenda, veri undergivnar. Enn ta som Sara, akkurat som Sara, ta hon akta i, at luja til at akta. Hon akta i Abraham, og kalla i han herra. Her sarst du til, at undergivni hever vi herrdømi a gjerra. Tid som er nokta til, tid skuiput. Og så tid blinda av Satan. Særlig tid klottar ut i skåpen. Bæg ut i her pinsasellen her, og så sannlig også nye som sjøvnsusen her. Starblind her skal i. Som koppar gods år i høtte, og spittler folk som røyner akta gods år. Enn ta som Sara lydde Abraham, kallandi han herra, hvers døtur til det, og God vil at det skulle være døtur Sara. Guds år sjalt setur Sara fram som tykker av firedømme, og så halda det i stedet fire rastevner, og hava Debra og Jael og Esther som tykker av firedømme. Jeg vil ikke se øyna for å munne løyve, øyna kvinnerastevnu, her som kvinnen der skulle lærast å være som Sara. Ikke øyna for løyvene. Men det er det som Guds år setter fram. Det er det øynaste som Guds år setter fram. Du finner ikke Jael, Debra og Esther nevnt der i Nya Testamentet. Men du finner Sara og Abraham sett fram som firedømme. Og enn ta vi skulle hava rollefyrmynter, så er det Sara og Abraham. Og tid, koner, skulle løyja Sara. Så er det høyleier. Så det stender her at du etter hesen hottarlei og henne gamle tog henne høylav og kvinnerøysene. Det er høylav og kvinnerna. Det er akta av Guds år, og gjør det her som er jo fri herren.
Du er ikke en høyla av kvinna, hvis du ryser opp med tunne manne og fektast vi han og myndeløygan i heimen og skapar strøy og klantor og vil ikke undergjeva til mann og til enda så ryser han opp og blir ytler og så og kanskje han truver ut til et land han er herliggjør og så rymder fra honom og skilest fra honom to skilest fra honom to er skiltna hei det vært undergiven honom så er ikke vi nekkar trobladje så er det ikke vi nekkar trobladje og Guds år sier til i Samuelsbøkene at troskne og opprøster er som heksakunstsynden. Heksakunstsynden. En trosk opprøster som kona, som ikke gjever seg under sin mann, hun er som en heks. Jeg har sagt det ofte han her. Gjør så vel, dette vil ta hesfer. Amen.